Christ. Ok, da begynner vi. Og som vi alle vet, så kan vi finne undervisning på alle undervisning på www.lovejesus.today eller www.trustchrist.faith. Amen. Så det som jeg kalte det budskapet jeg vil dele i dag, det har jeg kalt for frykt ikke, jeg har overvunnet verden. Det var det Jesus sa, frykt ikke, i verden har dere trengsel, men frykt ikke, jeg har overvunnet verden. Og det står i Johannes 16, 33. Der står det, alt dette har jeg talt til dere, for at dere skal ha fred i meg. I verden skal dere ha trengsel. Og i et annet oversatt så står det, i verden har dere trengsel, men vær ved godt mot. Jeg har seiret over verden. Jesus har seiret over verden, og jeg tenkte på det, hva egentlig det betyr, at Jesus har seiret over verden, at vi derfor skal la være ved godt mot. Men det er jo sånn at i verden så kan vi ha trengsel. Verden gjør ting ofte litt vanskelig for oss. De lager sånn masse regler og gebyrer og bompenger her og bompenger der, og de gjør, ting blir vanskelig. Det er mange forskjellige regler. Altså skal du forkynne evangeliet, så må du ha eget firma, så må du registrere deg, det er masse regler og alt som du skal forholde deg. Det er en del av verden. Men i verden har vi trengsel, men vær frimodig. Jeg har overvunnet verden, sier Jesus. Så han har en vei gjennom alt dette her. Men verden også hater ofte de kristne. De kjemper imot de kristne fordi vi ikke er av verden. Den som er en kristen, den som elsker Jesus av hele sitt hjerte, han er ikke av verden. Akkurat som Jesus ikke var av verden. Og det står i Johannes 15, 19. Vi kan lese fra vers 18. Hvis verden hater dere, vet dere at den hatet meg før den hatet dere. Hvis dere var av verden, ville verden elske sitt eget. Fordi dere ikke er av verden, men jeg har utvalgt dere av verden, derfor hater jeg verden. Fordi dere ikke er av verden, men jeg har utvalgt dere av verden, derfor hater verden, derfor hater jeg verden. Husk det ordet jeg sa til dere, en tjener er ikke større enn sin herre. Har de forfølgt meg, skal de forfølge dere. Har de holdt mitt ord, skal de også holde deres. Men alt dette skal de gjøre mot dere for mitt navns skyld, siden de ikke kjenner ham som har sendt meg. Så verden hater ofte de kristne, fordi de er av en annen ånd. Når vi blir kristne, vi elsker Jesus, vi har fått Guds kjærlighet i oss, så får vi en annen ånd, og verden kjenner ikke den ånden. For vi er ikke av verden, akkurat som Jesus ikke er av verden. Og har de forfølgt Jesus, så vil de også forfølge oss. Det er noe vi skal forvente. Men i tillegg til det så har jo verden, djevelen, han prøver å forføre verden og forføre oss. Og forføre. Så djevelen har gjort det sånn nå at verden har blitt den kristne kirken. Altså, verden er blitt den kristne kirken. Verdensorganisasjoner og institusjoner, de har blitt kirken. Og det her er jo et bedrag for å ødelegge for de kristne. Og ofte så vil verden være stengt for de som er kristne. Så det som er gjort i verden, det er jo at djevelen har gjort verden. Verden har blitt den kristne kirken. Så den verdslige organisasjonen, de blir kalt for kirker og menigheter. Og det er verden. Altså, den kristne kirken er jo egentlig
Jesu legeme, en organisme, et levende, vi blir levende, vi er født på ny, levende mennesker, levende lemmer på Jesu legeme. Men når djevelen har gjort verden til å bli den kristne kirken, altså er verden har kledd seg på en måte i en kristen kledning, og blir nå kalt for den kristne kirken, og mange forstår i dag verdslige organisasjoner og bygninger for å være kirker. Og disse kirkene eller disse verdslige systemene som har sjefer og ledere etter et verdslig prinsipp, de vil ofte stenge dørene for de som, altså, du kan si det at de som elsker verden, de vil stenge dørene for de som ikke elsker verden. Verden vil ofte være stengt for Jesu Kristi disippel. De som elsker verden, de vil stenge dørene for de som ikke elsker verden, fordi de kjenner det ikke. De kjenner ikke hvilken ånd de er, og de kjenner ikke den ånden. Det er ofte saken. For når vi elsker verden, så får vi en annen ånd. Og så elsker ikke verden, heller ikke de ting som er i verden. Om noen elsker verden, da er ikke Faderens kjærlighet i ham. Så når den som elsker verden, han får en annen ånd. Og han vil ikke lenger kjenne den som ikke elsker verden, den som elsker Jesus av hele sitt hjerte. Han vil ikke kjenne han helt. Og derfor kan det bli litt vanskelig for de som elsker Jesus, som bare følger Jesus, som ikke gir sitt hjerte til verden, som ikke gir sitt hjerte til verdslige organisasjoner, som ikke gir sitt hjerte til det. Det vil ofte være litt vanskelig for de, fordi dørene vil være stengt overalt. Fordi mye kristen virksomhet er i dag fanget innunder et verdslig system, som har sjefer og ledere som vil stoppe alle som ikke elsker verden fra å komme inn. For alle, når jeg sier alle som ikke elsker verden, så tenker jeg på alle som ikke har gitt sitt hjerte til verden, som ikke har meldt seg inn i verden, som ikke har blitt et medlem i verden. For i dag er det sånn, i dag må du melde deg inn, det er jo nesten forventet av deg som en kristen, å melde deg inn i en verdslig organisasjon, eller en verdslig institusjon som kalles for en menighet. Du må melde deg inn, du må gi ditt hjerte til en sånn institusjon. Du må underlegge deg pastoren, du må underlegge deg hans visjon, og du må være medlem, du må gi tienden din til en sånn verdslig organisasjon eller institusjon, for å bli liksom akseptert. Men hvis du står utenfor dette her, du følger Jesus, du holder deg til han av hele hjertet, og du nekter for å gi ditt hjerte til verden, da blir du ofte uglesett, og dørene vil være stengt. Men det vil ofte være sånn med de kristne som elsker Jesus og følger han i hans fotspor. De må lide med Kristus utenfor leiren, utenfor det etablerte verdenssystemet. De må ofte lide utenfor, dørene vil være stengt for dem. Og de må lide med Kristus utenfor leiren, på en måte. Så i verden har dere trengsel, men vær frimodige. Jeg har overvunnet verden, sier Jesus. Halleluja. Vi skal være frimodige. For selv om verden prøver å stenge døren for oss, inn i kristen virksomhet, fordi all kristen virksomhet, veldig mye, er fanget på innsiden av verden, som er kledd i foreskinn av å være kristen, og dørene er stengt. Men vi skal være frimodige, for Jesus har overvunnet verden. Jesus har en vei gjennom alt sammen. Og det står Romerne 8, 35-39. Romerne 8, 35-39. Der står det: hvem kan skille oss fra Kristi kjærlighet? Trengsel, angst, forfølgelse, hungersnød, nakenhet, fare eller sverd?
Det står skrevet, for din skyld blir vi drept hele dagen lang. Vi blir regnet som slaktesauer. Men i alt dette skal vi mer enn seire ved ham som elsket oss. For jeg er overbevist om at hverken død eller liv, hverken engler eller myndigheter eller makter, hverken det som er nå eller det som skal komme, hverken høyde eller dybde eller noen annen skapning, skal være i stand til å skille oss fra Guds kjærlighet, den som er i Kristus Jesus, vår Herre. Og når jeg tenker på Guds kjærlighet, så tenker jeg på det gode som Gud har gitt oss. Det som Gud gir oss i sin kjærlighet. Og det er jo Guds nåde. Ingenting kan skille, når vi elsker Jesus av hele hjertet, så kan ingenting skille oss fra Guds nåde. Og fra de løftene som Gud har lovet oss. Ingenting kan skille oss fra det. For det vil, altså den troen som Gud legger ned i oss, den vil overvinne verden. Når vi tror på Guds løfter, når vi tror på Guds nåde, så vil den troen overvinne og seire over verden. Og det står i 1. Johannes 5,4. Alt det som er født av Gud seirer over verden. Og dette er den seier som har seiret over verden. Vår tro. Også vers 5 også. Hvem er den som seirer over verden, om ikke den som tror at Jesus er Guds sønn? 1. Johannes 5,4-5. Alt det som er født av Gud seirer over verden. Og vi seirer over verden når vi er født av Gud. Og den troen som er født av Gud i vårt hjerte, den seirer over verden. Så jeg priser Herren for det at Jesus, vi skal ikke miste motet. For Jesus har seiret over verden. Og han bor i oss. Og den troen som han virker i oss, den seirer over verden. Og vi skal innta løftene. Vi skal innta Guds nåde. Uavhengig av hvilke dører folk prøver å stenge for oss. Så skal vi gå igjennom. Halleluja. Fordi Jesus har seiret over verden. Og troen i oss, Kristus i oss, troen i oss er jo egentlig Kristus i oss. Den seirer over verden. Og vi seirer over verden. Vi som er født av Gud. Vi seirer over verden. Halleluja. Så vi skal prise Herren. Så uavhengig av hvilke dører verden prøver å stenge for oss. Hva han prøver å gjøre mot oss. Djevler og demoner og mennesker som ikke elsker Gud av hele hjertet. De prøver å stenge veien for oss. Fordi de ikke kjenner den ånd vi er av. De forfølger oss. De hater oss. Fordi de ikke kjenner den ånd vi er av. Men ingenting av dette skal kunne stoppe Kristus i oss. For Kristus har seiret over verden. Halleluja. Og han bor i oss. Og det står i 1. Johannes 4. 1. Johannes 4, 4. Der står det. Dere er av Gud, barn, og har seiret over dem. For han som er i dere er større enn han som er i verden. Halleluja. De er av verden, kan lese litt mer. De er av verden, derfor taler de av verden, og verden hører på dem. Vi er av Gud. Den som kjenner Gud, hører på oss. Den som ikke er av Gud, hører ikke på oss. Av dette kjenner vi sannhetens ånd og villfarelsens ånd. Halleluja. Så derfor er det at vi trenger å ha tro på Gud. Tro på Jesus. For uansett hva som skjer i verden, så seirer Kristus, så har Jesus seiret over verden, og troen skal seire over verden. Og jeg kan lese det der med Guds nåde, som jeg snakket om i sted i Romerbrevet, kapittel 5, 17-21. Romerbrevet, kapittel 5, 17-21. Her står det fra vers 17. For om døden fikk herredømme ved den ene, ved Adam, ved denne enes fall, så skal da de som tar imot nådens overflod og rettferdighetens gave, desto mer ha liv og herske ved den ene, Jesus Kristus. Altså, slik fordømmelsen ved den enes fall kommer over alle mennesker, slik blir den enes rettferdige gjerning for alle mennesker til livets rettferdiggjørelse.
For slik de mange ble stilt frem som syndere ved det ene menneskets ulydighet, slik skal også de mange bli stilt frem som rettferdige ved den enes lydighet. Men loven kom inn ved siden av for at fallet skulle bli større, men der synden ble stor, ble nåden enda mer overstrømmende rik. Og så kommer jeg til det verset jeg egentlig hadde tenkt på. For slik synden hersket ved døden, skal også nåden herske ved rettferdighet til evig liv ved Jesus Kristus, vår Herre. Altså nåden, Guds nåde, Guds godhet mot oss, det han har gitt oss, det han gjør for oss gjennom sin kjærlighet, det skal herske gjennom rettferdighet. Så når vi er født av Gud, og vi vandrer i rettferdighet, og vi elsker Gud av hele vårt hjerte, så vandrer vi i rettferdighet. Da skal nåden herske. Da skal troen virke i oss. Da skal troen begynne å velge fram, og den troen som kommer, den skal herske. Den seirer over verden. Altså, uansett hvilke dører som blir stengt for oss, så vil troen, den vil seire. Den vil overvinne alle hindringer. Takk og lov. Og så, 2. Korinterbrev, kapittel 1, vers 20. Jeg sa det. For så mange som Guds løfter er, i ham er de ja, og i ham er de amen. Gud til ære ved oss. Så Guds nåde og Guds løfter, de har fått sitt ja og amen i Jesus Kristus. For så mange som Guds løfter er, for så mange som de er, i det gamle testamentet eller i det nye testamentet, de har fått sitt ja og amen i Jesus Kristus. De blir oppfylt i Kristus. Vi har fått alle Guds løfter. Det står at vi har arvet alle ånden, alle de himmelske velsignelser. Kristus, all the blessings of the heavens. Alle åndens velsignelser i det himmelske, det har Gud velsignet oss med. Så det har fått sitt ja og amen i Jesus Kristus. Så i troen på Jesus, så kan vi tro Gud for disse løftene, de er oppfylt i Kristus, og begynner å takke han for det i tålmodighet. Så skal vi se det at troen, den seirer over alle hindringer. Ser du, det er akkurat nesten som vi, når vi begynner å be her i begynnelsen, så begynner vi å takke og prise Herren. Vi er tålmodige, vi holder ut, vi ber og vi priser og takker og sier halleluja og takk Jesus. Og vi holder fast. Og så kjenner vi at alle hindringer begynner å komme ned, og troen begynner å vekkes til livet, og Guds fred begynner å senke seg. På samme måte er det med troens velsignelse, eller med Guds velsignelse. Når vi i tro på Gud begynner å takke Gud og holde fast på løftene, så vil etter hvert så vil alt som prøver å hindre disse velsignelsene, det må bli etter hvert nødt til å bøye seg. Fordi troen, den overvinner verden. Ikke en hindring kan stoppe troen når vi holder fast på troen i tålmodighet. Og holder fast og priser Herren og takker han. Holder fast på vår bekjennelse. Vi priser Herren gjennom all motstand, all forfølgelse og hva det skulle være. Så skal vi se at vi oppnår det som var lovt. Og derfor står det, tror du var i Hebreerne kapittel 10, at derfor trenger vi til tålmodighet, slik at vi kan oppnå det som er lovet. Hebreerne 10, vers 36. For dere trenger utholdenhet, eller tålmodighet, for at dere, etter at dere har gjort Guds vilje, kan få del i løftet. Halleluja! Vi trenger til tålmodighet. Vi trenger å holde ut og holde fast på løftene. Vi trenger å be til Gud. Vi trenger å bruke tid i bønn og prise Herren og takke Gud for det som han har gitt oss. Og vi trenger selvfølgelig å passe på at vi elsker Jesus av hele hjertet. Halleluja. Da skal vi som er født av Gud, som vandrer i rettferdighet, vi skal oppnå det som er lovet. Halleluja, for Jesus har seiret over verden, og vi seirer over verden. Halleluja. Derfor så står det i Markus kapittel 11. Halleluja. Markus 11, 22.
36. Jesus svarte og sa til dem, ha tro til Gud. Altså, eller, det står også, ha Guds tro. Vi trenger å ha Guds tro. Vi trenger å ha den åpenbaringen som kommer fra hjertet. Guds tro er født av Gud. Og alt som er født av Gud, det seirer over verden. Amen? For det som er født av Gud, det er Kristus i oss. Og han har seiret over. Alt som er født av Gud, det seirer over verden. Så derfor, ha Guds tro. Få tak i Guds tro. Guds tro, ikke vår egen tro som vi prøver å lage til selv, men Guds tro. For sannelig sier dere, den som sier til dette fjellet, løft deg og kast deg i havet, og ikke tviler i sitt hjerte, men tro at det han sier skal skje. Han skal få det som han sier. Amen. Dette er Guds tro. Når du får Guds tro i ditt hjerte, da tviler du ikke. Da har du full visshet. For det er født av Gud. Når vi får Guds tro i vårt hjerte, og det kan vi få angående Guds løfter som han har gitt oss. Vi får bare full visshet om det. Ja, amen. Dette er gitt til meg. Jeg tror. Løft, ikke tvile seg, men tro at det han sier skal skje, han skal få det som han sier. Ser du, her kommer det igjen, at vi sier det. Husker du hvordan det sa når vi begynte å be i begynnelsen, at hvor viktig det er å begynne å takke Gud med sin munn og si det vi tror. For da skal vi få det som vi sier. Ikke bare be inni oss og tenke det, men si det med vår munn. Begynne å takke Gud med vår munn. Høyt med vår munn. Så skal vi få det vi sier når vi tror noe. Når vi får Guds tro i vårt hjerte, så er det viktig å si det med vår munn. Takke Gud med vår munn. Bekjenne det med vår munn. Så skal vi, for da blir det på en måte sådd ut. Og da skal vi få det vi sier. Det skal bli sådd såkorn i jorden som begynner å vokse. Hvis vi sår det inn i vår liv, og det begynner å vokse. Han skal få det som han sier. Derfor sier dere, alt det dere ber om, når dere ber, tro at dere mottar det, og det skal bli gitt dere. Altså, ha Guds tro når dere ber. Ha Guds tro. Ha visshet om at dere har fått det. Da skal det bli gitt dere. Amen. Og så kommer det igjen. Det skal komme videre til, men jeg skal bare nevne det nå, det skal komme etterpå. Men når dere står og ber, hvis dere har noe imot noen, så tilgi den det gjelder. Slik at deres far i himmelen også kan tilgi dere overtredelsene deres. Men hvis dere ikke tilgir, da skal heller ikke deres far i himmelen tilgi dere overtredelsene deres. Det her har med et godt hjerte å gjøre. Altså, det er ikke bare å ha Guds tro, og tro, og kjempe for å ha tro. Men vi må samtidig passe på at vi elsker Gud av et helt hjerte. At vi har et godt hjerte som ikke holder fast på bitterhet og et ondt hjerte. Men at vi oppgir alt for Herren. Når vi har oppgitt alt for Herren, vårt hjerte er rent innenfor Gud. Vi elsker han av hele vårt hjerte. Vi vender oss fra det onde og holder oss til Jesus. Vi gjør det av hele hjertet. Da skal vår ånd bli levende. Og troens ånd vil begynne å virke. Da kan vi ha Guds tro. Sånn at vi kan tale troen ut. Og da skal vi seire. For troen, den seirer over verden. Halleluja. Til og med Jesus, når han gikk på jorden, og de hadde ikke penger til å betale skattene, eller hva det var. Og så kom det spørsmålet, de betaler ikke den mesteren skatt, eller betaler ikke Jesus skatt. Og så visste ikke disiplen hvordan han skulle svare, så gikk han til Jesus borte, og så tror det helt det er riktig det jeg sier, at det var dette det gjaldt. Men så sa Jesus, jo da, vi betaler skatt, eller noe sånt. Gå ut til vannet, og så fisk en fisk. Og den første fisken du får opp, den skal ha en gullmynt i munnen. Du vet, når alt så umulighet, så Jesu tro, den seiret over verden. Så Jesus fant en vei ut av den situasjonen, fordi Jesus hadde tro. Jesus hadde et rent liv, han hadde et godt hjerte, og i han kunne Gud virke med sin tro. Sånn at når situasjonen krevde det, så hadde Gud en vei. Og fisken hadde en gullmynt i munnen, så han kunne betale sin skatt. Jeg synes det er en fantastisk historie. Derfor, ha Guds tro. Når dere ber, tro at dere har fått det, så skal det bli gitt dere. Halleluja.
Og tro, det full visshet altså, om det som ikke ses. Full visshet om det som ikke ses. Tro er født av Gud. Tro er som en substans. Det er også noe du kan ta på. Det er noe som er født. Det er noe som er født av Gud. Det er en substans. Det er noe, det er også noe levende som blir født. Nesten som et barn som blir født. Det er født av Gud, og så taler vi det ut. Så sår vi det ut. Og så blir det plantet i jorden. Og så er det plantet i vårt liv, i våre omstendigheter. Og så vil det komme en høst. Halleluja. Men altså, for at vi skal kunne overvinne, så må vi ha et godt hjerte, som jeg så tidligere, sant? Altså, hvis du har noe imot noe, så gå og tilgi den personen, sant? Så for at du har et godt hjerte, det er det som egentlig er betydningen av dette, så for at hjertet ditt er på rett plass. Så kan vi be, og vi skal få, så kan troen virke, så er det kraft i vår bønn. Men det står i Matteus 6:33. Der står det: søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal alt dette bli gitt dere i tillegg. Søk først Guds rike. Søk Guds rike. Altså, det må være vårt fokus i vårt liv, det å søke Guds rike. Da skal dørene åpne seg for oss i det åndelige. Og alt det andre skal bli gitt oss. Da skal vi kunne få tro fra Gud for alt det vi trenger. Amen? Så det er viktig å ha et rent hjerte. Og som det står i 1. Johannes 2:15. 1. Johannes, det er jo nesten tilbake til åpenbaringen. 1. Johannes 2:15. Elsk ikke verden, eller de ting som er i verden. Hvis noen elsker verden, er vår fars kjærlighet ikke i ham. For alt som er i verden, kjøttets lyst, øynenes lyst og stolthet i livet, er ikke av vår far, men av verden. Verden forgår, det samme gjør verdens lyst, men den som gjør Guds vilje, forblir til evig tid. Så elsk ikke verden. Vi elsker Gud av hele vårt hjerte. Da skal Faderens kjærlighet være i oss. Da skal vår ånd være levende. Da skal troens ånd kunne strømme opp fra vårt hjerte. Da skal vi kunne ha tro, Guds tro, slik at vi kan tale og det skjer. Da skal vi kunne be, og vi skal få. Så vi må ikke elske verden, vi må omvende oss fra å holde oss til verden. Og her er det viktige angående kristne, vi må omvende oss fra å holde oss til verdenslige institusjoner som kalles for menigheter. Vi må omvende oss fra å gi vårt hjerte til dette her, og komme vekk fra det, men holde oss til Jesus, og holde oss sammen med brødre som elsker Jesus av hele hjertet. Amen? Vi må ikke elske verden. Så for å kunne ha Guds tro i vårt hjerte, så er det viktig at vi elsker Gud av hele vårt hjerte. Jeg skrev her Johannes 8:12. Skal vi se hva det var jeg hadde tenkt på der. Johannes evangelium. Kapittel 8, vers 12. Ja, for når vi elsker Jesus, når vi følger Jesus av hele hjertet, så her står det i Johannes 8:12. Da talte Jesus på nytt til dem og sa: jeg er verdens lys. Den som følger meg, skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Og her å følge Jesus, det er jo da snakk om, ikke om 50% halvveis, sånn lunken, sånn, jeg har min barnetro, og, eller noe sånt, eller jeg er født, og, eller jeg er døpt og konfirmert opplegg. Men her gjelder det en som har gitt Jesus hele sitt hjerte, en som har gitt Gud hele sitt hjerte. Han følger Jesus av hele sitt hjerte, ikke 40%, ikke 60%, men 100%. Den som gjør det, den som ikke holder seg til verden eller holder seg til noe annet, men har oppgitt alt det andre en holder seg til, for å holde seg til Jesus og følge han. Her står det, han skal ha verdens lys. Han skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Og når vi har livets lys, da har vi troens ånd. Da er troens ånd levende. Da vil Gud lyse for oss. Og når han lyser for oss, da har vi tro. Da får vi tro, da blir troen født i vårt hjerte.
Og da kan vi tale ut og si, Herre, takker deg og priser deg. Da tror vi, vi vet at vi har fått, vi vet at alle Guds løfter, så mange som det er, de har sitt ja og amen i Jesus Kristus. Da vil, du føler når du leser Bibelen, så vil liksom ordene bli levende. Du kjenner at Guds ord taler til deg. Guds ord blir da som et lys for deg, og som en lampe for din sti. Lys for din sti, og en lampe for din vei. Amen. Halleluja. Så det er viktig. Men hvis vi ikke vandrer helt med Herren, da kan vi lese de to siste skriftstedene her. Ordspråkene, kapittel 1. Ordspråkene, det er etter Salmenes bok. Ordspråkene, kapittel 1. Der står det som så. Fra vers 23 til 33. Der står det. Omvend dere ved min tilrettevisning, se, jeg skal utøse min ånd over dere. Jeg skal lære dere å kjenne mine ord. Men fordi jeg har kalt og dere avslo, har jeg rakt ut min hånd uten at noen brydde seg om det. Fordi dere ringeaktet alle mine råd og ikke ville ha tilrettevisning. Derfor skal jeg også le av deres undergang. Jeg skal spotte når redselen kommer over dere. Når skrekk kommer over dere som et uvær, og deres undergang kommer som en storm. Når trengsel og nød kommer over dere. Da skal de påkalle meg, men jeg skal ikke svare. De skal ivrig søke meg, men de skal ikke finne meg. Fordi de hatet kunnskap og ikke valgte Herrens frykt. Og Herrens frykt er egentlig en betegnelse for at de valgte ikke å følge Jesus. De valgte ikke å holde seg til hans ord. De valgte ikke å ta imot kjærlighet til sannheten. De valgte ikke å søke Guds rike først. De hatet kunnskap og valgte ikke Herrens frykt. De ville ikke ha mitt råd, og de foraktet all min tilrettevisning. Derfor skal de få spise frukten de får av sin egen vei, og mettes av sine egne råd. For når de uforstandige vender seg bort til villfarelsen, vil den drepe dem, og de dummes trygghet skal føre dem. Men hver den som hører på meg, skal bo trygt, og ha ro uten frykt for det onde. Halleluja. Så du kan se det sånn som vi ser i Romerne kapittel 11, vers 22, Romerbrevet. Der står det, legg derfor merke til Guds godhet og strenghet, overfor dem som falt strenghet, men mot deg godhet, hvis du da fortsetter i hans godhet, ellers vil også du bli hugget av. Så ser du, Gud er god, og han er streng. Guds godhet gjelder for de som holder seg til hans nåde, som følger Jesus av hele hjertet, som elsker Gud, som ikke elsker verden. Altså, det går ikke an å elske både Gud og verden. Du kan ikke elske Gud 70%, og så elsker du verden 30%. Nei, det går ikke. Vi må elske Gud av hele hjertet. Det er akkurat som i et ekteskap. Du kan ikke elske din kone 70%, og så elsker du noen andre damer 30%. Nei, det går ikke. Du må ta et valg å elske på denne måten, det er å ta et valg og velge å følge Jesus og velge å holde seg til hans ord. Det er på en måte et valg om å ta imot kjærlighet til sannheten. Halleluja. Å holde seg til den. Halleluja. Når vi gjør det, så holder vi oss til Jesus. Vi holder oss til Gud av hele hjertet. Ikke, vi holder oss ikke til en annen menighet. Jeg er medlem, jeg holder meg til den menigheten, Nei, vi holder oss til Jesus. Og så kommer vi sammen av fellesskap med de andre som også holder seg til Jesus av hele hjertet. Så vi må komme oss vekk fra å holde oss til verden. Til verdslige institusjoner, til verdslige organisasjoner, til korporasjoner, til kirkesamfunn og organisasjoner som feilaktig blir kalt for menigheter. Vi må komme vekk fra det og holde oss til Jesus av hele hjertet. Når vi gjør det, da blir vi levende i vår ånd, og vi blir da ekte lemmer på Jesu legeme, som i Bibelen heter kirken. Halleluja! Og det kan vi bare lese til slutt, Efeserbrevet kapittel 1, vers 22 og 23. Det står det, han la alle ting under hans føtter og ga ham til menigheten som hode over alle ting. Menigheten som er hans kropp, fylden av ham som fyller alt i alle.
Menigheten, det er Jesu Kristi kropp, Jesu legeme, og vi blir medlemmer på dette legeme. Og det vil jeg også bare ta litt sånn som det kommer. 1. Korinther kapittel 12, vers 13. 1. Korinther brev 12, vers 13. Halleluja. Der står det. For i en ånd ble vi alle døpt inn i en kropp. Enten vi jøder eller grekere, enten vi slaver eller frie, og vi alle fått en ånd å drikke. Og det før det i vers 12 så står det, for slik kroppen en og har mange lemmer, men alle de mange lemmene på den ene kroppen en kropp, slik det også med Kristus. For i en ånd ble vi alle døpt inn i en kropp, enten vi jøder eller grekere, enten vi slaver eller frie, og vi alle fått en ånd å drikke. For kroppen da ikke bare ett lem, men mange. Du ser her, i stedet for kropp, så kan vi si kirke. For kirken, det Jesu kropp. Hva kan vi si? For slik kirken en, og har mange lemmer, men alle de mange lemmene på den ene kirken eller menigheten en menighet. Slik det også med Kristus. Kristus en menighet. Det bare en menighet. Det Kristus. For i en ånd ble vi alle døpt inn i en menighet. Inn i en kirke. Enten vi jøder eller greker. Enten vi slaver eller frie. Og vi har alle fått en ånd å drikke. Alle andre typer kirker eller menigheter av verden. Det verden. Og i dag vil jo veldig mange oppfordre, og det nesten forventet at du skal gi ditt hjerte til verden, melde deg inn i verden, underlegge deg verden, bli medlem i verden, gå til, holde deg til verden. Dette en stor løgn som kommet inn i blant kristne, der vi tror at vi må tilhøre verden for å være en god kristen. Men sånn det ikke. Gud vil at vi ikke holder oss til verden, men holder oss til Jesus av hele hjertet. Halleluja! Da blir vi født på ny. Da blir vi født inn i en menighet som Kristus. Halleluja! Og da tilhører vi hverandre, vi som tilhører denne menigheten. Halleluja! Takk og lov og pris, Jesu Kristi navn. Amen! Og til slutt så vil jeg bare si det at vi kan finne det kan, for den som vil finne flere taler og videoer på lignende videoer, han kan gå til www.lovejesus.today eller www.trustchrist.faith. Og helt til slutt så vil jeg bare si, for the record, at jeg må ikke glemme å støtte den tjenesten sånn at Guds ord kan gå ut til alle som vil høre. Jesu Kristi navn. Amen. Thank you.